Jag satt på fortet upp och vågna mig och grilla mig en pörs. Det ligger nog och flyter ut på sjön. Jeg skulle lage en musikkvideo, så har jeg fått lurt med han gærlige der. Det det som problemet da. Jeg trodde jo at det skulle være mange som skulle bli med på den musikkvideoen der. Så kom jeg hit, og så... Så var det bare deg. Men Stian og jeg jo veldig gode venner, og han ringte og... Jeg vet ikke hvorfor ble det ikke noe. Er det fordi det sommerferie og høysesong for andre artister? Hva greia? Eller at jeg kanskje bare lurte deg til å tro at man faktisk skulle være med for det. For å sikre at de også skulle komme. Hvis du hører på teksten på sangen, så er det ikke akkurat helt i min gate og grille en pørs og... Volvoer på felg og... Hele året både jeg og Volvo min vært på felg. Ja. Blir det her årets sommerhit, tror du det? Det blir det, blir, det blir sånn... Ja, blir det det? Ja, det tror jeg det blir. Hvis dette her blir en sommerhit da, ja. Kommer du til å ta tatuering da? Ja, da skal jeg tatuere. Ja, hvor mange streams må vi opp i? Nei, da gullplate da. Er det to? Det er tre. Ja, tar du og tatuerer. Shaker dere på den? Ja, shaker på den. Er det greit? Ja. Gjør du det? Ja, ja, ja.